Dette en viktig og interessant interpellasjon, og jeg positivt overrasket over interpellanten, at han bryr seg så mye om reindriftsnæringen og vårt urfolk at han velger å ta opp dette viktige temaet. Jeg synes også at det svar som landbruksministeren returnerer på mange måter positivt, men likevel så tillater jeg meg å kommentere noen av disse forholdene, fordi at reintallet i Finnmark har variert opp gjennom årene veldig. Man kan si at den myndighetsbestemte økningen av reindriftstallet startet på 70-tallet med en statlig oppmuntring til fattige små enheter om å skaffe seg større flokker. Det var starten på en ganske dramatisk økning av reintallet. Fordi at i Finnmark var situasjonen på 60-tallet at det var gjerne under 100 000 dyr enn det motsatte som er tilfellet i dag. Tallet har variert veldig sterkt. I sesongen 88-89 så var det eksempelvis over 200 000 rein i Finnmark, for igjen å være nede på årtusenskiftet på vel 100 000. Klimatiske forhold, rovdyruttak og så videre har påvirket situasjonen i betydelig grad. Men det er ikke sånn som enkelte ønsker å fremstille dette som en så til de grader gjennomsubsidiert næring at Indre Finnmark bærer preg av en velstand som ingen andre deler av landet kan sammenligne seg med. Snarere tvert imot. Og det er sånn at når storsamfunnet velger å styre denne næringen så til de grader rundt kulturbegrepet, at man mener at kultur og næring skal gå i hop på denne måten, og at nesten storsamfunnet skal forvente at man skal drive denne næringen som man gjorde for 250 år siden, så må det ofte bli preg av mismatch. Spørsmålet er om man er villig til å justere om i dag i forhold til det som er liksom storsamfunnets krav eller ikke. Og det er sånn at, som en kjent norsk statsminister sa en gang, at alt henger sammen med alt. Og jeg tror at noe av det som statsråd Brekk var inne på, er viktig å ta inn over seg, fordi at denne næringen har vært i veldig stor grad produksjonsstyrt. Og det er ikke sånn at denne næringen har mer støtte per produsert kilo enn eksempelvis landbruksnæringen har. Det er det stikk motsatte som er tilfellet. Og man må gjennom det politiske verktøyet vi har her i huset, reindriftsavtalen, nå prøve i større grad å rette søkelyset i langt større grad mot markedsarbeidet og ikke bare produksjonsarbeidet. Og en kjent norsk politiker som nettopp ble velsignet med en biografi rundt seg, Venstre-leder Sponheim, han sørget i et nokså vanskelig år, 2003-2004, for ekstraordinær markedsføring, TV-reklame, noe som bidro til et veldig løft for næringen, som dog var kortsiktig. Jeg tror ikke at norsk reindriftsnæring er tjent med at det landbrukssamvirket i Norge som har hånd om næringens markedsarbeid. Og jeg vil anmode så sterkt jeg kan statsråd Brekk om å se på dette, samtidig som han også ser på det som flere talere har understreket, blant annet Frank Bakke-Jensen og også KrFs talsmann, om å være villig til å la norsk reindriftsnæring få en egen stortingsmelding. Ikke la dette bli en venstrehånd i og rundt en kommende landbruksmelding. For det hjelper ikke hvor viktig man sier at dette kommer til å bli, å få et eget kapittel, hvis ikke man tar seg bryderiet med å sørge for at denne næringen, med det enorme potensial, hvis man sørger for at verdiskapningsbegrepet og markedsarbeidet får en helt annen og større dimensjon i seg, så vil man ikke komme til å oppnå det mål man ønsker. Og jeg tror vi alle sammen har et felles mål for at denne næringen skal utvikle seg konstruktivt videre, for det er et stort oppbud av et særdeles verdifullt produkt, og det er et stort kjøpekraftig marked, og så er det mismatch mellom de to viktige delene av kommunikasjonen. Og det håper jeg statsråd Brekk tar virkelig tak i.